På 1890-tallet hadde jeg-litteraturen sitt store gjennombrudd, og Obstfelder var en av dem som satte jeg i sentrum i sine tekster. I en anmeldelse av Hamsuns siesta skrev Edvard Brandes at han skulle ønske mennesket hadde utelatt jeget fra sine bøker, fordi jeget gjorde det både lett og påtrengende å skrive litteratur. Obstfelder leste Edvard Brandes anmeldelse av Hamsun og var dypt uenig. I en artikkel kalt Jegformen litteraturen skrev han et motsvar til Edvard Brandes, der han nettopp argumenterte for at for ham syntes det helt motsatt. Jeg-formen krevde en sterkere innlevelse, mer arbeid med komposisjonen og var rett og slett en mer krevende kunstform i sin helt egen rett. En av grunnene til at Obstfelder reagerte på Edvard Brandes anmeldelse var antageligvis at Obstfelder på denne tiden jobbet med en tekst som ble utgitt etter at han døde med titlen En prests dagbok, om en prest som har havnet i religiøse grublerier. Han er usikker på hvem han er. Han ransaker sitt eget selv, og på et av de avgjørende punktene i romanen stiller han spørsmålet «Hvorfor er jeg til?» Hvorfor er jeg til? Hva skal det hele være for? Hvorfor skal det gå verdener gjennom meg når mitt legeme er en orm? Et lite stikk, et lite rykk i livstråden, og dette ville være forbi. Jeg er intet. Det vi legger merke til i En prests dagbok er at jeget ikke lenger føler seg trygg på hvem han er. Presten skal være den som formidler Guds budskap, men han finner ikke lenger noen kjerne i sitt eget selv, og søker ut og leter etter svar på tilværelsens gåter. Den intense refleksjonen over hvem jeg er, får også en parallell i spørsmålet om hvem Gud er. Og på et annet punkt i romanen stiller presten nettopp dette spørsmålet. Hvem er denne Gud? La meg få se ham. La meg få se hans ansikt. En prests dagbok spenner seg ut nettopp i spennet mellom religiøse grublerier over hvem Gud er, hvem er denne guden jeg ikke ser, og det moderne menneskets følelse av ensomhet, av fragmentering, av å være ingenting. Deler av fortvilelsen i En prests dagbok er knyttet til prestens religiøse grublerier. En annen side ved dem er erfaringen av den moderne storbyens harde vilkår. Mennesket er blitt så utsatt i en verden der hverdagen handler om dagliglivets slit, om å rekke arbeidet på fabrikken, om å brødfø en familie som ofte bestod av 7, 8, 9 barn. Og presten i En prests dagbok spør om noe vesen noensinne har ligget så hardt i verden. I en passasje mot slutten av romanen får vi hele spennet mellom den ekstatiske gleden og lykkefølelsen og fortvilelsen over menneskets tilstand i den moderne verden. Himmelen der ute, den er skjønn. Den er som et blått klede med innsydde perler. Stjernene tegner deilige mønstre derpå. Under denne himmelen ble mennesket født den gang da det var nakent. Det fortelles at det våknet til liv blant blomster og deilige dyr og andre frukter. Det snodde skjønne legemer mellom bløtt gress og berusende roseduft. Nå ligger mennesket i en treseng på halm. Lopper springer deri. Det ligger mellom harde tepper. Lus kryper deri. En prests dagbok avslutter med at presten går opp på fjellet for å prøve å finne den guden han ikke ser. Der oppe blir han utsatt for et voldsomt uvær, og i en veldig symbolsk scene legger han seg over og skjermer og beskytter et lite lam som er ute på beite. Hendelsen får presten til å forstå at han kanskje ikke finner Gud høyt oppe på fjellet, men at han må lete andre steder, og han bestemmer seg for å gå ned til menneskene. Jeg vil ned til dem alle, høre dem pludre og le, få snakke selv, høre dem synge fra båtene, se på blomstene bak gardinene, og stå og lytte til det dempede pianospill i skumringstimen, når de alle sitter sammen og drømmer, eller om jeg bare kunne finne en eneste som satt for seg selv og gråt, og få sette meg stille hen hos den ene og stryke tåren sakte vekk. ned mot dem, hvisket jeg. Så steg jeg da ned fra isbreene mot menneskene. Mens duften ble fullere og fullere, vokste furu og bjørk, hassel og blomst og bekk, og til sist det alt sammen, skog og hager og roser og dugg og dis og sommer.